Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan komme fram til en formel som viser oss summen av en aritmetisk tallrekke. En aritmetisk tallrekke, den er jo slik at det er en fast avstand d mellom hvert ledd, for eksempel 1, og så går vi 2 opp for å få 3, så går vi 2 opp, så får vi 5, så går vi 2 opp, så får vi 7, vi kan ta med til, går 2 opp, så får vi 9. Og da husker vi at vi hadde en D, som var da differansen mellom leddene, og den var jo da 2. Og vi kom også fram til en formel for å beregne det n-te leddet i en aritmetisk tallfølgen, den gjelder også her. Den er slik at an pluss n minus 1 ganget med d. Og den vil også fungere her for å regne ut verdien av ledd nummer n. Den neste utfordringen vår her nå, det er å finne summen av en slik rekke. Og her har vi jo en ganske oversiktlig tall, det er en kort rekke, så vi bruker den som et eksempel. Jeg skriver først med rødt, og det jeg ønsker å finne nå, det er S med indeks 5. Det betyr at jeg nå ønsker å finne ut summen av de 5 første ledda i denne tallrekken. Og det vil jo da være 1 pluss 3 pluss 5 pluss 7 pluss 9, slik. Jeg skal også skrive den samme tallrekka, men det jeg gjør nå er at jeg reverserer rekkefølgen på ledda i tallrekken. Grunnen til det skal vi se på snart. Da tar jeg det siste først, 9. Så tar jeg det neste siste, 7, og så beveger jeg meg bakover, 3, og til slutt 1. Grunnen til at vi gjør dette er fordi nå kan vi sette opp et uttrykk, hvor jeg da tar den røde summen, og så legger jeg til den blå summen, slik. Og dette her vil jo egentlig, summen er jo det samme, så dette her er egentlig bare 2 ganget med summen av tallrekka for de 5 første ledda. Men la oss nå se litt nærmere på hva vi har her, fordi hvis vi da skal legge sammen den røde og den blå tallrekka, så ser vi at dette vil være det samme som å skrive 2 ganget med S5 slik. Her kan vi jo bytte fritt om på ledda. Så det jeg gjør her, det er å ta det første leddet i den røde rekka, og så adderer jeg med det første leddet i den blå rekka. Slik. Og hvis vi ser hva dette her blir, så ser vi at dette her er 10. Ok, la oss gå videre til ledd nummer 2. Da ser vi at det andre leddet i den røde tallrekka, det har verdien 3. Og det andre leddet i den blå tallrekka, det har verdien 7. Slik. Og hvis vi ser hva summen av disse to tallene her er, ser vi at dette er også 10. Da kan vi nå ane et system. Og der kan vi bare fortsette bort slik.
Da tar jeg med det siste leddet. Der vil da det siste leddet i den røde tallrekka, det vil være 9. Og det siste leddet i den blå tallrekka, det vil være 1. Og da er det ikke noen overraskelse da at denne summen her også er 10. Dette er en litt sånn smart måte å løse det her på. Og da ser vi at alle disse tallparene summeres opp til det samme. Og det betyr jo da at jeg kan egentlig bare se hvor mange slike ledd har jeg. Og det er jo antall ledd jeg skal finne summen av, nemlig 5 i dette tilfellet. N min er 5. Og så tar jeg, kan jeg egentlig velge hvilket tallpar jeg vil, men jeg tar det første her, nemlig verdien av det første leddet pluss verdien av det siste leddet. Og da har jeg et uttrykk for hva 2s er slik. Da skriver jeg bare på linjen under at det 2 ganget summen av de 5 første ledda i tallrekka, den er da 5 ganget med A1 pluss A5, slik. Men jeg ønsker å finne summen av tallrekka, så det da deler jeg bare med 2 på begge sider. Slik at vi får at summen av de 5 første ledda i denne tallrekka er da 5 ganget med A1 pluss A5 delt på 2. Generelt kan vi gjøre dette eksempelet på alle mulige aritmetiske tallrekker. Og da kommer vi fram til følgende at summen av de n første ledd i en aritmetisk tallrekke kan skrives på følgende måte. Da skriver jeg SN, bare for å gjøre uttrykket generelt. N ganget med det første leddet pluss det n-te leddet delt på 2. Da har vi en søt liten formel som forteller oss hva summen av de n første ledda i en aritmetisk tallrekke er for noe.